Så var det levert ett skriftligt förslag. Jag har inte sett det så jag kan inte säga si något om det. Men sista talare sa nog att han la in ett förslag som säger 1,82 med möjlighet till 1,6. Hvis man da stemmer over et forslag som sier at man kun skal ha muligheten til 1,82, så stemmer man faktisk talt over et forslag som, og det er et annet forslag også som ligger inne her, så jeg mener at det har gjort en formell feil. Takk.